alle sammen. Så nå er jeg på Mallorca, og jeg er Calador, for de som lurte på det. Og jeg tenkte å gjøre en liten sånn follow me around vlog mens jeg er her nede. Jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å vlogge, men jeg kommer til å prøve å vlogge så mye som jeg kan, holdt jeg på å si. Så jeg tenkte jeg bare skulle vise dere hva jeg har på meg, og vise dere litt utsikten og sånne ting. Så akkurat nå har jeg på meg en koral bikinitopp fra Hennes & Mauritz med masse frynser på. Og så har jeg en shorts med masse soler på fra Monki. Jeg vet ikke om dere kan se. Ser dere? Den er supersøt! Jeg vet at jeg er supersøt alt, men bare deal with it. Så ute. Ser det sånn ut? Og så nede der er stranden. Vi pleier å bo på et hotell som ligger liksom rett ved siden av dette her, men det var ikke ledig nå, så da får vi bo på dette stedet for, men det er sykt fint, akkurat samme leiligheten, og det er det samme liksom greiene. Og jeg prøvde liksom å filme antrekket mitt her, og ja, det funket ikke helt, for det var så mye sol her, men jeg kanskje gjør det litt senere. Ok. Ha det! Det var venninne min Mona. Det var litt løy, fordi jeg var på flyplassen, og så vi går i parallellklasse, og så har jeg måttet sammen med henne. Og så plutselig så jeg henne i køen til restaurant-ting, eller sånn kafé. Jeg bare, Mona, hvor skal du? Bare Mallorca, jeg også! Eller hun spurte hvor jeg skulle, jeg vet ikke. Vi fant ut begge skulle til Mallorca, begge skulle til Calador, og begge skulle til hotellet som er rett ved siden av hverandre. Vi bare, awesome! For jeg er her bare med mamma, og hun bare med familien sin, altså foreldrene, farmoren og søskenene. Så da skal vi gjøre masse kjekke ting, og jeg skal møte henne på stranden snart. Men først kan jeg vise deg litt rundt i leiligheten før mamma kommer. Så, ja. Ok. Så her er døra, og ja, du kommer jo inn her. Og akkurat nå er det veldig rotete, og jeg har ikke lys, fordi jeg må ha kortet for å sette lys, så jeg gidder ikke å sette det inn. Men her er badet. Det er liksom bare en dusj, en do, en vask og et speil. Og det er faktisk veldig bra lys her når det er lyst. Så kanskje jeg kan filme noe inne her. Og så er det stuen. Og vanligvis så pleier meg, William, altså bror min, pappa og mamma reise. Men i år er det bare meg og mamma, for William og pappa var forrige uke. Så da pleier vi å sove på disse sofaene her, meg og William. Men vi har bare brukt de som koffertsenger, meg og mamma. Så ja, her er et spisebord. Her er kjøkken, her er det en dør som vi ikke går an å åpne. Og her er soverommet til meg og mamma. Og det har akkurat vært sånne folk som har ryddet opp og sånne ting her. Så, og her er rommet, her er meg. Her er my outfit. Jeg liker veldig godt den bikinitoppen, den er veldig fargerik. Så det var egentlig hele leiligheten. Det er ikke så veldig mye, men vi er jo nesten ikke inne uansett. Så det går helt fint. Og så er det jo terrassen da. Nå har vi nettopp fått lunsj, vi sitter med mamma. Hallo, hallo. Hallo. Så har vi poteter, kyllinger. Nå er vi på stranden, og jeg er med Mona. Hallo. Her er din parasol. Her er det en strandbag. Og her er det flere parasoller. Wow, blinding! Lik bleike bag. Åja, jeg ser deg jo. Yay! Hei! Jeg heter Mona. Hei. Hei, Mona. Jeg bor der oppe på et hotell. Ja. Mens Lykke Sofie bor en plass der. Ja, jeg bor litt langt borte der. Så nå skal vi ned til stranden, for vi ligger sånn sykt langt oppe. Og by the way, se på den gigantiske vannmadrassen der. Det er min og Mona sin, og vi følte det var sånn beis når vi skulle gå ned. Hun har det varmt. Men hvorfor tok du ikke på deg de skoene? De sandaler. Fordi jeg får gnagsår mellom tetene av dem. Åja. Nå så føler jeg meg skamfeit og bleik. Samtidig, det er liksom ikke en veldig god kombinasjon. Men. Vi får forhåpentligvis jobbe litt med prunfargen. Nei! Løs av kiwi! Her er lille søsteren til Mona.
Oda. Du kan det, ja. Der ute, da. Ja, jeg suger å filme, altså, men ja. Hei, alle sammen. Så nå kommer jeg akkurat inn i leiligheten. Og jeg er skikkelig sliten. Jeg er solesliten. Og jeg har allerede blitt solbrent. Jeg er ikke klar til å se det. Jeg har allerede fått liksom rød farge på brystet. Altså, typisk meg, uansett hvor mye solkrem jeg bruker, så blir jeg alltid rød her. Men nå skal jeg gå og ta en dusj, fordi håret mitt er skikkelig ekkelt. Og jeg er bare sånn saltet det, og jeg må bare bli ren og barbere leggene mine. Ja, I can show you the beach. Jeg kan bare gå ned her. Så her er det en sånn scene, og her tror jeg det er en sånn mini-disco. Åh, det var sånn små kvinner. Ja! Jeg tror Jessica skal ha det. Jeg kan, det er litt fløyt da, fordi jeg kan alle min. Wow! Og den som ender bedre på kamera. Det er vondt, altså. Hæ? Da får jeg vondt, altså. Får du vondt hvis du hopper ned der? Nei, jeg ser hvis jeg datt ned. Mjæ! Det kunne vært meg, det. Sandaler. Faller man en glakk. Slange. And smile for a photo. That's very good. Now, I have the head, yeah, relax. Tell me, you like the snake, yeah? No, little bit. Do you want to take the snake home for your family? No, chef. Hei alle sammen, så i dag er det søndag og dag 2 her på Mallorca. Og jeg har totalt glemt å filme, jeg var skikkelig dårlig vlogger. Klokka er sånn 12:30 nå, og nå skal jeg på stranden for å møte Mona. Og jeg tror ikke jeg kan ta på meg kamera, fordi jeg har bare sånn 22 minutter igjen av strøm. Eller kan jeg ta det med, så filmer jeg ikke så mye. Fordi jeg skulle lade kameraet mitt i natt, men så var jeg så trøtt i går kveld at jeg bare sovnet før jeg fikk lade mobilen min enda kameraet mitt, så ja. Og dette har jeg på meg akkurat nå. Bikini topp for Gilly Tricot og kjørt fra Hennes og Maurits. Ja. Og flippy flops. Ja. Det var ikke så lett å se. Men uansett, nå skal jeg lære på sand. Jeg har logget på bassenget litt nå, og det er veldig fint ute i dag, sånn som det er hver dag her, omtrent. Så jeg skal bare finne undervannskameraet mitt, og så går jeg ut. Nå må vi se, er det her? Her var det! Wow! Jeg vet ikke om det er egentlig undervannskameraet, men det er vanntett, så du kan i hvert fall ta bilder med det under vann. Så ja, jeg skal gjøre det. Legger det akkurat. Der. Sånn, og så hente kortet. Tror du ikke jeg bare har totalt glemt å filme i hele dag, og kan vi bare se på håret mitt litt. Se hvor stort og fryser det, og det er skikkelig mørkt her, by the way. Ja, klokka er sånn 5, og vi har ikke gjort noe annet enn å ligge på stranden og basseng og sånn. Meg og Mona. Oi. Der. Så bare går jeg ned i leiligheten. Så det var ikke så mye spennende å filme, men uansett. Jeg har ikke filmet. Hallo. Hei. Hei. Jeg filmer. Ja, ok. Det var under tøyet, var det? Mamma, så blir under tøyet. Så ja. Nå er jeg i leiligheten. Og nå må jeg lade dere. Så, nå har jeg nettopp filmet
en video for dere. Og jeg kan gi dere en liten sneak peek, dere klarer sikkert gjette hva meg er for noe. Ja. Så her har jeg noen ting som jeg har brukt i min film. Ja. Det sitter liksom en mor og to unger, ikke to unger, to ungdommer. Og så sitter de liksom og snur seg rundt og bare... Og det er litt awkward, men ja, ja. Jeg gjør det for dere, ok? Jeg gjør det for dere. Og så har vi de som stirrer på meg. Åh, zoom inn på de. Og så har vi mer leiligheter her. Og så vår leilighet. Hei alle sammen, og god morgen. I dag er det mandag, og nå skal vi gå og Mona gå ned på bassenget. Og jeg fant ut at kameraet mitt har ladet hele natt, men det har ikke ladet. Så det er 16 minutter igjen på kameraet mitt. Fantastisk. Åh, det er så høyt. Ja, ned. Ned her. Lalalala. Hei! Hei, oi, se så... Hei, kjøp også. Hallo, så nå ligger jeg på bassenget, og klokka er 18.04, så det er ganske sent. Eneste jeg har gjort i dag er å bare ligge og sole meg på bassenget, fordi det er litt varmt. Ja, jeg har laget mye skyggen fordi jeg er veldig solbrent. Men... Ja, så jeg bare tenkte at jeg skulle oppdatere dere litt på hva som skjer, men ikke så veldig mye. I kveld skal meg og Mona gå og se på Grease, tror jeg. Vi skal ha Grease på hotellet, og det ble gøy, så vi snakker sikkert litt senere. Thank you.